Nei. Nei. Vi skal ha deg vekk. Hindre. Åh. Vi skal ha deg et bra Jeg skal ha deg et Jeg har ikke fiksa graven til deg ennå, Sindre. Dette her er bare midlertidig. Nei, men kan du ligge? Men jeg vil Kan du liksom Sindre, jeg kan ikke begrave deg hvis du ikke vil ligge. Hvordan går det ikke lenger? Sindre, dette var enda mer stusslig for din del, men du skal sitte i graven din. Ja, du skal sitte og tenke over hva du har gjort, ok?